Hei, sånn, jeg kan ta kontakt til flere dager i dag. Skal vi leke hjemmeskyld? Josef skal holde kameraet, for jeg skal stå. Der er Jonas. Rumpa hans døde i dag. Du må ta opp screenen hvis du... Ok. Først, jeg skal skli ned. Hei, først, jeg må skli ned. Gå ned. Ok, nå går vi og gjemmer oss. Jeg filmer aldri deg! Gå! Nei, jeg vil ikke. Ok, hvis jeg ikke slår. God, you missed it. Off. Jeg fikk en flue i munnen. Nei, øye. Ok, dere. Vi gjemmer oss fra Heider. Jeg har God, you missed it mitt her. Let's do this. Nei, Jonas, kom til meg. Ok, dere. Jeg er her. Det er gadehjemmestedet. Her er gadehjemmestedet mitt. Vil du holde kamera? Ok. Her. Da må jeg skrive for å se deg selv. Hva skjer? Ikke snakke. Se, Josef. Oh my god. Kan jeg ha din side? Ja. Pass på at han ikke skriver. The name of Burger. Hvem er han til først? Nei, av oss to! Nei, han står! Men hvem fant du av oss to først? Ok. Ikke stopp videoen. Heider! Ja, jeg prøvde å distrakte henne. Ja, du var det, du var det. Heider! Jeg skal vise deg hvordan ekte recording er, ok? Du, kom ikke om å si det igjen. Hva? Hva? Vent ikke til nå! Jeg er ikke med. Jeg er ikke med. Miguel, kom til Miguel. Hva? Hva skal du gjøre? Hva? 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 Men var det ikke noe sånn elektro-ting her? Entertainment. Dere, hvis du er subscriber, dere skal være så kult som meg. Han Chicago har gull fanpakt som Adidas. Til og med forstyrre fingeren din. Alt sånn kan du bare stake oss. Ja, men du kanskje ikke vil at du skal gjøre det. Ok. Illuminati. Bæ. Ok. Jeg må sjekke om han har kommet. Sånn bra kamera her står. Bare stikker hånda mi ut, og så bytter kamera sånn her. Perfekt. Perfekt for å se om han er der eller ikke.
Han er faktisk veldig fort. Men litt. Oh, nei, nei. Han bare går. Jeg hørte noe. Er det sånn klart? Shit. Ej, oi, warning! En sponsor fra Chicago Adidas. Ej, jeg elsker det, Chicago Adidas. Men ikke Chicago, men Adidas. Jeg går dit. Så må holde her borte. Han vant meg. Han vant meg! Hvordan? Ja. Ja. Jeg hater deg så masse, mann. Nei. Hvem fant du først? Jeg sa det. Hvem fant du først? Jonas. Oh, yes. Jeg fant Josef, men Josef var slått på deg. Ei, Peider ser meg. Peider ser meg. Du. Jeg så vant deg. Jeg filmet deg. Nå faller jeg. Ja, så på de Amazing Sports skillsene til Josef. Å, ja, herlig. Det er masse på Si til meg, ikke? Hvor han går senere? Nei, han går ikke.